Det en gledens dag for oss når vår kirke prydes med disse nye brottene. Det også en anledning til å prise Gud når vi skal velsigne dem. Kirkeklokkene nært knyttet til menighetens liv. De ringer for å angi bønnetider. De kaller menigheten sammen til gudstjeneste og varsler de troende om glede eller sorger som blir den enkelte til del, eller om alvorlige begivenheter som angår kirken eller egnen den ligger. La oss derfor delta i denne hellige handling med inderlige bønner, og la oss hver gang vi hører klokkene kalle, minnes at vi tilhører en familie som samles ved klokkenes klang for å synliggjøre vår enhet i Kristus. Herren være med deg. Amen. Dette hellige evangelium står skrevet hos evangelisten Markus. Herre være deg, Herre. Men til sist åpenbarte han seg for de 11 selv mens de satt til bords, og han refset dem for deres vantro og hårde hjerter, fordi de ikke hadde trodd dem som hadde sett ham oppstanden. Og han sa til dem, gå ut i all verden og forkynn evangeliet for all skapningen. Den som tror og blir døpt skal bli frelst, men den som ikke tror skal bli fordømt. Men de gikk ut og forkynte ordet allesteds, og Herren virket med og stadfestet ordet ved de tegn som fulgte med. Slik lyder Herrens ord. Lovet være Gud, Kristus. Hvilket navn har dere gitt disse klokkene? Glad. Sankt Olav. Sankt Øystein. Sankt Antoniva. Sankt Halvar. Sankt Olf. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Hellige Maria, Guds mor. Be for oss. Hellige Mikael. Be for oss. Alle Guds hellige engler. Be for oss. Hellige Johannes døper. Be for oss. Hellige Josef. Be for oss. Hellige Peter og Paulus. Be for oss. Alle Herrens apostler. Be for oss. Hellige Olav. Be for oss. Hellige Øystein. Be for oss. Hellige Sunniva. Be for oss. Hellige Halvar. Be for oss. Hellige Torfinn. Be for oss. Gud vår Far, samler oss i dette hus. La oss bære våre bønner og vår lovprisning frem. La oss be. Herre, hellige Far, vi lovpriser deg fordi du sendte din sønn til verden. Med sitt eget blod samlet han dem som synden hadde splittet og forenet dem til en jord, som han selv leder og nærer. Derfor ber vi deg, Herre, gi dine troende å ile med glede til kirken når de hører klokkene kalle, og la dem holde fast på apostlenes lære. Den innbydes enhet, brødsbrytelsen og bønnen. Gjør dem til ditt hjerte og en sjel, din herlighet til vår Kristus, ved Kristus vår Herre. Amen. Amen.
Gud som samler sin kirke fra de mange folkeslag, velsigne i sin miskunn alle dere som er kommet hit med glede for å være med på velsignelsen av disse folkene. Amen. Herren være med. Herrens navn være lov. Fra nå av til evighet. Og hjelp er i Herrens navn. Den allmektige Faderen og Sønnen og den hellige Ånd velsigne dere alle. Amen. Gå med fred. Gud være med.